Hallo alle sammen, her kommer en rask gjennomgang av Penguin Groove. Bare slik at dere har en viss oversikt over hvordan den skal gå og hva som eventuelt kan skje. Det blir bygd opp sånn at vi gir tegn 1, 2, 3, 4 og peker på de ulike grupperne som skal settes inn. Så akkurat sånn som jeg viser nå, det ikke akkurat sånn som det blir på konserten, men det blir noe lignende. Og som dere ser på skjermen her, har jeg lydprogrammet mitt oppe. Da starter vi bare med en trommegroove. Jeg skal Kaliva få lov til å leke seg med trommegruppa og få en kanontøff groove. Jeg ser for meg nå at det mørkt på scenen. Og så kommer trommegruppa frem, eller blir lys på trommegruppa. Og så spiller jeg med en tøff groove. Her en sånn groove-skisse som ja, litt sånn åpen, men det kommer til å bli mer heftig der. Så da kommer lyset på trommene. Og så har jeg med en kul trommegroove. Og står og rocker på. Og etter hvert så skal vi sette inn den neste stemmen, som da bassstemmen på neste del. Da viser tegnet 1 og peker på bassen. Så peker jeg på neste gruppe, som har denne stemmen her. Og neste stemme kommer nå. Trommedelen var det, det ser vi. Kanskje det trommesolodelen. Og når trommesolodelen ferdig, så går vi inn på del 4 som solodelen. Her det bare bass først. Det mulig vi skal ha en tubaist frem i mikrofonen som komper det her. Så vi har fokus på lite band. Så kommer det to stemmer til. Som er underlaget til soloen. Så kommer selve soloen inn, kommer frem på scenen, får lys på seg og mikrofon. Hvordan avslaget blir til slutt, det jeg ikke helt sikker på, men
I alle fall, den går om igjen og om igjen, når det koster å koke skikkelig, så kanskje det blir mer solister opp på toppen der, og det skal bli et vanvittig kok. Så det var liksom stemmene som skal være her. Dere skal få noter på det her, jeg vil at vi skal lære det utenatt, men i hvert punktet så leverer jeg ut noter til neste øvelse. Så det her var forhåpentligvis en måte dere kan kikke på det, og bli litt kjent med låten på, uten å måtte øve bare på noten, at dere kan sitte og høre på litt ting også. Det var Penguin Groove. Kanskje skal lage noen sånne små videoer om de andre låtene, så vi litt forberedt, så vi kan gå rett på øvelsen med fullt trøkk. Lykke til, vi snakkes!